Nå kan du se alle filmene som laget for barnehagebarna I Gjøvik. Det fem filmer. Den første filmen heter Juletretyven. Den handler om den gangen trærne I skogen ble borte, slik at ingen fikk juletre. Alle trodde det var en kjempe som hadde tatt trærne, men noen barn fant ut at det var ikke slik. Juletretyven en spennende og kanskje litt trist historie om det som viktigst I jula, nemlig det å bry seg om andre. I filmen Jul med Marianne og MC blir du kjent med dyrene I juleevangeliet. Juleevangeliet historien om da Jesus ble født, den aller første julaften. I denne filmen møter vi esel, sauer og kameler. Og lurer du på hvordan man lager pepperkaker, så får du svaret her. Marianne og MC har laget to julefilmer. I den andre filmen de på besøk I en barnehage like før jul. De har mange ting de lurer på når det gjelder jula, og derfor drar de til en som grei på det, nemlig Julejens. Lurer vi på hvem det var som ga bort de aller første julegavene? Da må jeg vise dere noe inne. Vet dere hva de hadde med seg I gaver? De hadde med seg gull og røkelse og myrra. Filmen som heter Jul I barnehagen handler om Jonas og de andre barna I barnehagen. Her vi med på juleforberedelser og får hilse på mange dyr. Jonas synger for oss, og vi får se historien om da Jesusbarnet ble født. Julehjerter heter filmen som handler om Elina, som skal feire jul I det gamle huset til bestemor. Det går ikke helt som planlagt, men den lille familien får gjøre som best de kan. Når de finner bestemors gamle oppskrift på julehjerter, deler de ut kakene de lager til alle. Og til slutt så blir det julaften.